Jesus. Ah, du er dyktig! Du er flink! Kom hit! Bra! På plass! Sitt! Sitt! Du vant med å springe fremover når du har meldt. Ja. Ikke gå ikke tilbake i samme sporene. Av og til det er litt lurt. Vis! Belønning! Ikke jeg sikker på om jeg skal gå opp til, hvis jeg tør.